Hei, jeg heter Elin. Ja, hallo, det er grillboen, jeg så i morgen. Ja, hei. Jeg skal fjætre tjenestleieren og bare smille. Ja, det er jeg, Elin. Jeg kone folk som er leieren, jeg er fan. Jeg har gått her. Du? Ja. Jeg har noen klier. Å, ja, kom vet han altså. Jeg prøver å være helt ærlig, Elin, så vet jeg faktisk ikke hva jeg skal begynne. Nå. Men det er allment kjent at jeg gjør det beste pilsen her i førjon, og jeg røyne som pilsen ved måten. Og da jeg hører at jeg har pilsemenninger skal i havn, så slår jeg sånn til. Okay. Men det innebærer så til helvete som er nøyest om våre spirul, og når til andre seppetankene og når det er bygd. Ja, nå er det havn. Det er en boie, eller hva fan de kaller det. Ja, jeg forstår ikke. Ja, og hva feiler? Hva feiler? Da jeg kom igjen, jeg har ventet i åpne hevje, men jeg vil vettere enn å sånne og fiskestandje. Enn å sånne og fiskestandje. Jeg har arbeidet og skurre lipper om bare Vestvart H. Men jeg har aldri lukta noe som er så forbannet av hvem noe som tar fiskelukter og det er noe bare smelig. Ja. Hva er det? Jeg har vært tid til at dere har haft farm når så vi, og så høyde alle runde nere dettjene, og det kan lukta litt senter, ja. Jeg lukta, ja, det skal jeg lova det fyrre. Jeg forstand ikke hans når farmer hun ikke spøyr. Jeg spøyr jo instrumentbrett jeg bilen hon. Jeg ble fruktelig opptak. Nå, lukka meg ikke. Jeg vet hans fyrt, ja. Da jeg kom inn og køyr her, så standa noen menn og gul og drakt og vink og vink og vink. Jeg vink ikke at dør. Høflig som gjerri, jeg vink ikke at dør. Men tar vinka og vink og vink til sys som vet om det blir hevet meg. Eller hva fan og faller dem. Ja, ja, men... Jeg har tid til å ta dirigerad, jeg sa at man får bilen så tett sammen som øver da. Jeg får helvete, jeg har bil i 32 år nå. Skal jeg ikke do og parkere at han fra Berlin og åtta gulne menn og drakt om stand og vinka meg på plass? Forbanna nok fyrre, altså. Ja, så hadde jeg kjemmer å være så langt fremme i vår reisning, altså. Ja. Og så er jeg enig for at jeg har funnet bilen på plass og fyrre ur bilen. Nei, jeg får igjen, og så... Jeg hadde jo bekla i føtlerne tjei etterløverferner og sånne hjerten pirron som stinker på gulvene. Ta et dekk ombord av kjipet. Å, da skal du spille smasht nå, jeg snil inn. Å, nei, nei, det var ikke meint, Johan og Sjover, nei, nei. Men hvis du ikke damer ser her, ja, du kan ta det pirron her og dekken, så kan du kanskje slippe rampen av neste fyr. Å, takk kan jeg. Å, takk for. Elin bjør meg slippe rampen av klappa fyr inn i dronkår. Ja, ta var pensje fast kvær. Jeg tar ikke helter og patsje pjater nyr i en riksekk og svemje nør til havneren og passe fyr passe rampen av. Nå, ok, altså. Du stanker for oppe, det lukter sikkert enda verre. Ja, så vet jeg ikke om vi får hjelp til det. Vi akkurat har som problemer noen, altså. Nei, det er i vårt du kjører oss før. Men altså... Det er i vårt du kjører oss. Det er bare ringt fra spott av kjipet. Priver vi tog, Elin. Kom når bilen oss ferdig ut av trappen her. Jeg tror han der reier knappen. Og jeg kvakker helvete til vi. Han blir så mer enn en gammel med vår. Og vi er på trappen her. Etter man skal gange og jonglere mittelen småbøten og hunter og et eller annet fjennaskap. Men trappen er så steil at man skal tro man være ved oppe av Mount Everest. Ok, ja, ja, men altså, her er det en elevatorreisende, ja. Men har jeg har skrivet klinar nyer, og så finner jeg det av om å kunne ordne også det, altså. Ja, du tror ikke jeg var ferdig, Elon. Ja, ta og godt. Ja. Nei, jeg er ikke ferdig. Jeg kom nå på, jeg følte meg som en bampe i en hårkassa som jeg var i djungen, og en annen hamsbærdig av fyrre affæren her. Fann jeg plås, og ikke, nei, jeg skal for å få meg også etter. Jeg kan ikke gå ivlig på et eller annet jeg er i havnet uten å etter noe. Nei. Det er ikke nok for vi. Ja, nettopp, ja. Og vi er en som gjør det så bestittlig å ha en kølling, og hver og i helvede er kokker om våre smiller. Kockaren bor till, och här har fyra kockaren bor. Tack till och stittla mig om till en kock vid till loande för. Ja, men det ska jag göra bara en av dig. Ja, det ska du. Okej, bye. Ja, bye. Ja, hallå? Ja, hallå. Hej då, Donche. Jag heter Rune i Loabö. Rune i Loabö, är du Vappingar? Ja, jag är Vappingar, ja. Och fem om första kånen folk och så är Vapping! Hur är det här? Rinns du till mig för att spotta mig ut? Vad sker? Ja, med en annan. Men det här var inte min första ting. Jag var bara smiljig och att gulling! Oh ja, och vad faller? Ja, säg mig. Kvävrig olje brukar dig att stäga kunnigstug? Brukt av motorolje? Nej, tar bara ons, doktor. Alltså, sen inte fortäller mer att du ons stäga gullingarna till kundarna. Jo, tar bara. Jag så förstår inte bättre att gulling som smakar som en gom och levesoffa för husbrunnen. Alltså, det är nog sånare att stäga den i ons. Det tror jag inte det. Stäga och fortäller mig att det är sunt att äta den gamla, vata levesoffa. Alltså, kundan tjocken är väldigt glad för kullingarna. Det här ser att det smakar gott. Ja, säg att det är. Alltså, jag har färrande att bara smilja omkann smäksans. Eller hur säger det här? Nu har jag stäckat upp just över det som får banna fräckor. Du besitter en kulling och styrst dömt igen. Skulle du komma efter vid någon? Finns pengarna efter? Pengarna efter att få banna köjer med åtta fyrna runt av kipi. Stanta här, rinja in här och spotta allt ut. Alltså, jag går om och lever så fan. Jag ska fan och visa till. Ja, jag måste. Jag kom så till helvete. Här får jag ett annat meny. Du köper tjockt annars. Ja, det var god, så om jag inte fick några fisk när jag dättade någon. Förbannade, om jag fick en stycka fisk i köften till så skulle jag spöja en projektil. Alla vill på brunna och jag köper någon. Ja, men jag kan inte stöka mig av det stundet jag stöttade i kö. Tack, jag kan inte stöka mig av. Nej, du skulle bli flankt där.
en kjensel for kyllingabransjen. Nei, ja, du skal snakke. Hva helvete skjer i bakgrunnen, ja? Det til, hva? Here you can purchase a hot coffee and cold ice cream. And thank you. Hva morgenast er dette for nega? Det tror jeg at ishotten er åpnet nå, og Nils sier bare fra avast. Ishotten er daggod. Ishomerikansk eisens doktor Jonny. Nei, ish, han smelter hvis man... For helvete, Jonny, jeg løkker med hans bøy. Jeg sa til borti. Åh. Nå går det ikke stå og kullingar, men for helvete, sånn du homogren til grava. Nei, jeg tar bare til du var så sur, Aron, og så... Jo, Rune Laksafoss, tegjen, lød jeg snakker videre, at jeg har kom til oppe tvur i morgen, en tur, skal jeg vise deg noe? Ok, altså, hva skal du vise deg mer? Gjør kokker? Kokker, god moro. Nei, jeg skal vise deg som er steit i en kulling ordlått, da, og så hvordan man fyrer pilser skårene, så jeg setter lusakere en bleksprotte, og hvordan man gjør ordlått eplamås. Nei, jeg kan selge ikke eplamås, sier, men resten kan jeg vise deg. Kan jeg? Ok, altså, hvis du helt og hevner jeg har vissa mer, så kan jeg prøve å komme, altså, og selv helt kjepla med oss, ta. Nei, god tallå. Nei, ja, men så kom jeg til å gjøre. Ja, fantastisk, det greier mye. Ja, og først. Ja, og først. Ja, ok. Ok. Ja, bye. Bye-bye.